Hallo, hallo, folkens. Det er Tegersager, og velkommen til en ny episode av Tøskos 3. Skal vi se, nå er det et eller annet som skjer her borte. Hva er det som skjer egentlig? Get away driver, ok. Er det de ri og kødde med noe? Ikke noe mikrofon her. Why is no one responding? King of the rebels. Ja, du, jeg skal liksom hjelpe deg, da. Hva faen driver du med? Jeg dreper deg lett. Men ok, greit. Vi må rett og slett få han et eller annet sted. Så jeg tror vi tar den bilen her. Og drar av gårde med han. Sånn, hopp inn. Og hvor skal vi? Nei, jeg skjønte det da. Det fortaler ikke så mye hvor vi skal. Det er et ganske stort område, så... Ja. Ok, gå ut. Pelle ut. Nå. Gå ut. Hva er det? Jeg skal fortelle deg noe. Det er vanskelig å være i denne gården. Ja. Ok, hvordan går jeg ut? Det var ikke sånn jeg ville gå ut da. Sånn. Der. Hei. Sånn. Så. Skal vi... Lurer på om jeg hadde noe baki her som jeg hadde lyst til å... gjøre. Lurer på om jeg så noe baki her før jeg startet opptaket. Åh, sånn der kontrollpost, et eller annet greie, tror jeg det var. Der oppe var det. Jeg tenker vi tar over den der nå, og så går over til oppdrag. Tenker det er en god idé. Dette var ikke det voldsomste heller. Dette her tror jeg kan bli ganske simpelt, egentlig. Ingen units her, ass. Det kan bare drite. Får vi se. Vi bare rødelegger dette her nå kjapt som faen. Sånn, og sånn. Så kommer dere selvfølgelig. Dere holdt jo lenge. Men greit. Så, shift. Bare stram og ødelegg. Sånn, ja. Puff, puff. Se, sånn. Kom igjen. Puff. Nå har jeg greid å... Nei, det har jeg ikke. Jeg må opp der en tur også, vet du. Så skal vi... Der har vi noe ammunisjon også. Men vi skal ødelegge den. Bare få... Åja, jeg tror jeg plasserte den litt feil. Sånn! Haha! Sånn, da var den gjort. Det var en... kort og enkel og grei sak. I grunn. Skal vi se, altså, der har vi, hvor mye har vi egentlig av ammunisjonen? Vi har ganske mye. Hvordan er det med Rocket Launcher? Den har vi, har full ammo på den faktisk, så vi trenger ikke noe mer på den nå. Greit. Herregud, et lite øyeblikk, jeg trodde det kom med hjemme turister her sånn. Men det var jo ikke tilfelle. Men uansett, vi skal videre. Hvor er hovedoppdraget vårt nå? Det er helt der borte. Hvorfor granskau må det være der borte? Men greit, vi må komme oss videre med oppdraget også. Så får vi bare ta og overta litt ting etter hvert som vi kommer over det. Men jeg må lage det som en liten waypoint.
sånn at de vet hvilken retning de skal i, og det er den retningen her. Så vi kan fly litt og sånne ting, bli litt bedre på det. Foreløpig så greier jeg det ganske greit, ser det sånn. Se, greit. Det funket ikke helt. Ok, hva er det han driver med nå? Sånn. Og så prøver jeg å fly litt igjen. Hvis jeg holder meg på den, så går det kanskje litt. Se dette her. Ok, greit. Jeg tror dette kommer til å gå jævlig dårlig. Det går litt fortere da, riktig nok, når jeg bare kommer inn etter greiene her. Så, vi fortsetter å sveve. Kom an. Sånn. Det er fantastisk. Altså, grafikken er jo lovende, så det er veldig innenfor. Da har vi en grønn bil. Hei til grønn bil, jeg står her bare her og svever litt. Håper du ikke har noe imot det. Men jeg flyr raskere enn deg. Eller kjører, flyr, det... You know what I mean. Da skal vi se, er det bad guys her, eller? Her er det bad guys, heter det. Her skal vi ødelegge litt. Jeg har ikke gjort noe gærent. Jeg har ikke gjort noe galt. Ikke før nå. Nå synes jeg dere er ufine. Nå synes jeg dere er opprinnelig ufine. Dette gikk ikke helt som planlagt. Jeg mistet litt mye liv. Bang. Sånn. Faen, så mange skulle komme her nå. Dette er irritert meg helt. Ok, greit. Og motorsykker også. Han har holdt seg lenge. Så det er ikke dette de tåler seg, Livium. Det er det at de er så jævlig mange. Det er det som er hovedproblemet mitt her. Du tar en tur i flaggstanda. God tur. Lol. Sånn. Var det noen flere da? Kom inn. Dette er dispatch. Hva er din status? Respond! No respond. Jeg har drept alle som skulle respondere, altså det går greit. Jeg hadde jo våpen, vi hadde egentlig ikke noe behov for det å våpne, så det var egentlig ganske greit. Use min igjen, ok. Da må vi bare få sprengt den her til helvete. Så tar vi den bilen her litt omkring. No! Det er litt snart. Og nå stikker gjerningspersonen. Eller gjerningsmannen, eller hva man kaller det. Men det er ikke sant at det går an å ta over dette greiene her, da. På et eller annet vis. Ser lite sånn ut. Da jeg sprenger den. Men det er ingen i nærheten. Ok, greit. Det var en da. Du skal få for den. Du får for den. Litt flere enn en da. Det er greit. Jeg gir meg på den. Haha. Det var ikke så perfekt headshot som jeg fikk på en av de forrige episodene, men det funket da. Men greit, vi skal fortsette videre til... Hæ? Å faen, greit, greit. Sånn, var det noen flere nå? Litt der da. Ok, hvor er den nå?
Har jeg kverket radiofyren, eller er det noen flere her nå jeg trenger å ta med av? Og der, ja. Greit, greit. Nei, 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 ha. Det irriterer meg at jeg ikke ser de der radioene, altså. Det er bare faen til lårlig sikting her, da. Ok, kom igjen. No! Jeg vil ikke. Jeg har fått nok av dere nå. Ok, jeg tror vi bare stikker før det for sent her nå. Bare la meg være i fred, dere. Jeg gidder ikke å slåss på dere mer. Vi bare prøver å stikke av på det som vil måte nå. Researching? Hvordan skal vi få til det? Jeg er jo langt borte fra dere igjen nå. Dere finner ikke meg nå. Vi skal til nøye der borte. Jeg tror jeg var der på en episode tidligere, og vil lære oppdraget starte. Men da har vi noen båt da. Som er fungerende. Target escaped. Resume normal patrol. Of course I escaped. Også jævlig vanskelig heller, for så vidt. Men jeg kunne trengt en båt, altså. Fordi å sveve over her, det kan bli litt vanskelig, fordi jeg mister jo høyde hele tiden. Når vi har båter her nede, så kanskje vi kan bare prøve å kapre den. Gjøre forsøk på det. Men vi sverer enn så lenge vi kan. For det tar litt tid før vi når bakken. Kanskje vi faktisk kan rekke det og komme over. Til og med. For det kan se ut som at de har kommet ganske langt allerede, faktisk. Men det gidder jeg ikke. Så jeg tror vi bare gjør sånn. Der har vi en båt der som vi kan prøve å få tak i. Prøve å hijacke den. Altså hvis vi gjør sånn. Se, kom an. Åh. Helvete, altså. Det gikk ikke helt som planlagt. Vi må bare komme oss opp. Åja. Hallo. Du, jeg skal inn her, så det er bare å hoppe ut. God tur. Så skal jeg ikke tilbake. Den båten her var jo også litt raskere enn det jeg hadde når jeg gjorde oppdraget forrige. Men det var den delen som ble redigert bort, fordi det ble litt for mye dødtid. Så jeg må bare si at jeg elsker det. Jeg digger spillet. Det er liksom... Det er veldig pent laget. Så greit, da hopper vi. Og så bare svever vi. Men vi har feilet igjen, for det er ikke der jeg skal. Så jeg håper den bolten er på vannet enda. Se. Sånn, au, au. Ok, det var ikke så smart. Det, au. Det var litt uheldig med. Sånn, og så hopper jeg i bolten. I bolten. Come on. Hallo. Du skal i bolten. Hva er det du gjør? Sånn, ja. I bolten med deg. Og så kjører vi. Sånn. For det hjelper å reise til riktig øy. Det pleier å være en fordel. Og der har vi øya, som er vår destinasjon.
for å komme oss dit. Rundt 2 kilometer dit, så det er et lite stykke, men båten her så går det ganske greit. Vi kjører i rundt 50 knop. Det er helholdsvis fort. Ok, jeg må bare gjøre en ting. Jeg har bare så jævlig... Ok, det er greit, det fungerer ikke. Greit, jeg gjør det. Eller, kan det gå? Hvis jeg hopper opp her. Hvis vi gjør sånn, og så sånn, og sånn. Hehe. Jeg bare... Jeg bare måtte. Det bare fristet så jævlig å gjøre det der. Så den ene båten der, den som henger fast, den synker. Og den andre han bare kjører i året. Overlevde han. Fikk den ikke ned til skrammel. Han gikk snart. Ok, men da skyter vi det. Prøv å ødelegge båten da. Den brenner den jævlig, da. Kommer jeg til å gå i fyr og flamme igjen nå, da? Der, ja! Den sprang som faen. Den eksploderte, og båten den går rett ned i bånds. Hvordan gikk det med sjåføren? Eller passasjer? Han... Ja, han dør. Så er det så fint at det kommer båter forbi dem, og så gir den fullstendig faen. Så, da hopper vi, og så pa-pa-pa-pa-pa-pa! Jeg skulle liksom gjøre dette her før, da. Den timingen der funket ikke helt. Men samme av de. Nå er det bare å sveve seg imot mål. Imot oppdraget vårt. Det ser du ha... Oi, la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 l
Great Delivery. Ok, men det er jo ikke der jeg skal. Det kan jo ikke være der jeg skal. Skal jeg ned igjen, eller? Au. Det var ikke helt meningen. Ja, da skal jeg ned den der. Of course. Så da gjør vi egentlig bare sånn, egentlig vet. Det der var jo ikke meningen. Sånn, opp der. Se, faen er det vil for noe? Hæ? Hvor du vil? Ups. Og jeg vet jeg er min egen, altså, men jeg må det litt gøy med den. Men da tar vi turen hit. Du skal få lov til å bade litt, synes jeg. Ut av bad. Du har gått å svømme litt. Du kan jo vel svømme, kan du ikke det? Eller ikke? Ok, jeg skal hjelpe deg opp da. Greit. Ja, jeg tror han døde. Så vi kan like gjerne bare la den synke. Jeg sa vi kan like gjerne bare la han synke. Skal vi se. Sånn. Sånn. Plask. Fram. Bader litt her. Men uansett, start mission. Dette var aldri en part av konversasjonen, Sheldon. Well, it is now a part of the conversation, Mario. I apologize, son. What happened to the thing? I see you found the Redwood Sheriff. Well, you know my pilot Crafty says we should all do our part. You know me, humanitarian of the year for any year. Right. It's true. Why, just now I brokered a deal with the rebels. See, you saved them. They help me. I help you travel from place to place. You shall be here. You are welcome, son. You are welcome. Mm-hmm.
Ok. Jeg skjønte ikke helt hva jeg skulle gjøre. Jeg antar at jeg skal snakke med Mario akkurat nå. What the hell was that, you and Sheldon? He gave me the comlink. He gave us all comlinks. He said they were gifts. You lied to me. He saw we couldn't win. This is our revolution, but he owns us. Mario, I know Tom Sheldon. I worked with him for years, but you are a friend. You need to tell me the truth. I'm sorry. I'm sorry, I dragged you into this. I forgive you. Always cover yourself, amigo. Oh, amusing. All wet. Come. My cell phone has no insurance! He's talking about Barbarian Depot. Barbarian scrap is stored there. Getting rid of it will hit him where it hurts. I'll check it out. Great things are afoot. The possibility for excruciating death is very high. Hey! For you, that is. Di Ravello is now the most dangerous man on planet. I need my Barbarian scanner. Meet my contact at Vigilator Nord. Okay. His boat is stuck. Can you help him? He's a nice guy, fratre. He's a nice guy. Hvorfor skal jeg bry meg? Han er en grei fyr. Rico, help me out! What? Rico, the sea is angry today, my friend. Can you be a pal and get us back to the water? Put into water. Ja, det er en enkel sak. Sånn, så har jeg bare dratt ut. Hey. Thanks, Rico. I won't forget this. Hey, Rico, you can use players like the one he just gave you. Calling my boys to take you across the island. Quick, easy. You can even get a siesta in too. Here, let me give you a ride to Manaea. It's a lot closer to Vigilator Nord. Tror du den handler litt langt ut på vannet, for å si sånn? Men ok, hva er det mye jeg skal gjøre? Select Manaea, ok. Place waypoint, greit. Har ikke jeg vært der før. Fast travel to Manaea, hvorfor det? Weapons, har vi noe annet her i området som vi skal gjøre nå forresten? Han der har jeg lyst til å sparke. Kan jeg skyte den? Sorry, Mario, men jeg drepte kameraten din. Det var ikke meningen, jeg lover. Men jeg, du vet at jeg er nødt til å drepe det jeg ser. Så da vi lar han komme seg ut til vannet. Vi trekker den rett og slett ut. Sånn. Så får han bade litt han også. Men uansett, vi må komme oss etter draget. Den har jo weapons, jeg har nok av våpen, så det er greit. Han ville jeg skulle ta en fast travel. Fast travel allows you to travel to Talanches and Settlements. One fast travel cause one flare. Travel to Mjenna now. Ok, hvorfor det? Select Mjenna, ok, sånn. Press rundt to open kontekstmenu. Jeg liker at du kommer sånn der, det er norsk tekst midt i den greia der. Men greit, sånn, fast travel, greit. Da har jeg gjort det. Nå må de være fornøyd. Og da er vi fremme. Hopp! Yay! Jeg hoppet. Mission complete? Skulle jeg ikke gjøre mer enn det? Fast travelability unlocked, men så flott da. Så meningsskilt oppdrag. Må jeg virkelig se. Herregud altså.
Det er greit. Rico, meet my contact Luch at Vigilator North. He can help you find Bavarium scanner. Ja, ok. La meg lande først, da. Ok, hvor skal jeg nå? Ok, vi skal ikke legge ned dit. Men folkens, det var, vi skulle gjøre oppdrag, det har vi faktisk gjort, så neste oppdrag er her. Så jeg tenker at vi avslutter episoden herfra, så tusen takk for at dere så på. Ikke glem å trykke på like hvis dere liker denne serien, og ikke glem å abonner hvis dere er ny på kanalen. Følg meg også på Facebook, linken til min Facebook-side står på beskrivelsen av denne videoen, og ikke glem giveaway-konkurransen som jeg har gående nå for tiden, og den varer frem til rundt nyttår. Informasjon om den finner dere på en av mine giveaway-videoer. Så tusen takk for at dere så på. Ha det bra.